17. mai, 22. juli. For noen er det bare tall, matematikk, men for andre så er det viktige merkesteiner i norsk historie. 9. april er kanskje en av de mest grunnleggende, og det er ingen tilfeldighet at man har valgt å invitere kveldens foredragsholder Jostein Bergly til å holde foredrag over dette temaet på denne datoen. Jeg har ikke fått dette med meg, men jeg ble fortalt av sønnen til Jostein at han hadde hørt på radio. Var det så, eller var det fjernsyn? Jeg hadde stått ut for en videregående skole i Stavanger. Jeg skal ikke nevne navn på han. Men der hadde journalisten spurt de unge elevene som kom ut om de visste hva dag det var i dag. Ja, nei, det var ikke alle som var sikre på det, men det var visst noen som visste at det var den 9. april, men var det noe spesielt med den? Ja, det var visst Hitler og litt fektig sånn hint da. Og hva var det da han startet partiet? Jostein Bergly har en lang forfatterkarriere bak seg. Han sier at nå tror han han har gitt ut den siste boka, men du skal aldri ta det for gitt. Han er bare 82 år. Og denne boka har han arbeidet med, det får han si litt om selv, veldig lenge. Men den mannen har også begått en masse andre bøker. Og det ser ut for meg som at han har holdt seg veldig mye rundt krigshistorie. Denne boka kom i 2016, og det er den han skal holde foredrag over i kveld for oss. Og han sier han har vært opptatt av denne hovedpersonen i boka siden krigen slutt, kanskje før det også. Fordi det har engasjert han så mye at det fantes en person med hans bakgrunn som prost i Egersund, som gikk så sterkt inn for de nazistiske ideene med tanke på å nazifisere den norske kirken. Det er Sigmund Feiling som er hovedpersonen, og da skal jeg ikke si noe mer. Jostein sier det at han kommer til å bruke den tilmålte tid, 45-50 minutter, og så vil det bli anledning til spørsmål, meningsutvekslinger, en 10 minutters tid etterpå. Og så har Jostein også med seg et utvalg av denne boka, som han selger til meget gunstig pris for de som vil gå litt dypere inn i dette stoffet. Vi gleder oss til å høre deg, Jostein. Vær så god. Kjære tilhørere, dagen i dag, 9. april, det er en spesiell dag. For oss som opplevde og husker hva som skjedde denne dagen for 78 år siden, så er det ikke bare et minne om en offentlig marginalsituasjon, men et personlig. Meg har den følt hele livet. Men så var også min hjemby Egersund, den byen som ble først okkupert av tyske soldater etter 20 minutter, må et overfall på landet vårt aldri skje igjen. Når jeg skal holde foredrag om Sigmund Feiling under temaet «Presten som ville nazifisere Norge», så har jeg fått tilmålt tid, 45-50 minutter. Derfor bruker jeg manus.
Innledningsvis så vil jeg hevde at når okkupasjonsårene 1940-1945 skal belyses i tale og skrift, så er det ofte den væpna kamp som tiltrekker seg mest oppmerksomhet. Så òg i mine bøker. Men i min siste bok, Presten som ville nazifisere Norge, en biografi om Sigmund Feiling, der tar jeg derimot opp den sivile kamp, noe som var et konstant tema under hele okkupasjonen. Hovedaktøren, presten Sigmund Feiling, som er rettet søkelyset mot, han var så klart på den gale siden. Han var ekspedisjonssjef i det nazistiske kirkedepartement under 2. verdenskrig, og var kirke- og kulturminister Ragnar Skankes høyre hånd. Og senere ble han karakterisert som den egentlige kirkeministeren. Han var fagmannen og byråkraten. Før Feiling tiltrådte dette embedet for nazistene 1. februar 1941, så var han sogneprest i Egersund og prost i Dalane. Hans kartotekkort i NS-registeret oppgir at han meldte seg inn 21. oktober 1940 i Nasjonalsamling. Men selv så oppgir Feiling under rettssaken i 1949 at han ikke hadde meldt seg inn før 22. november 1940. 22. november 1940. Altså ikke mange måneder etter at tyskerne hadde hertatt landet vårt. Hva handler denne boka om? Jo, først og fremst om at Feiling, som en av de ledende nazistene, kjempet for å få full kontroll over kirke og skole. Hørte du hva jeg sa? Kjempet for å få full kontroll over kirke og skole. Med den hensikt å legitimere nazismen som den ene og rette ideologi. Fordi kampen om det norske folks sinn og hjerte gikk først og fremst gjennom disse to institusjonene, slik nazistene så det. Feilings fanatiske tro på den nye tid, nasjonalsosialismen, ble også synliggjort i hans forkynnelse, spesielt på jødene og syn på jødene. Følgelig så er det viktigste tematiske fokus i boka å fokusere og kunne dokumentere hva og hvordan Feiling utførte dette arbeidet. Men jeg gjør også et forsøk på å vise hva det var som drev ham, slik at han trer fram som den ambisiøse personen han var, en effektiv og farlig redskap i nazistenes tjeneste. Tidlig viste han interesse for nazismen. Han frykt for kommunismen og sosialismen som preget 30-årene kan på et tidlig tidspunkt forklare noe om 1930-tallets framvekst av nazismen i Norge. Videre at partiet Nasjonal Samling fremstilte seg ofte
som kristendommens forsvarer mot den marxistiske ateisme. Dette var òg antagelig en vesentlig grunn til at NS ved kommunevalget i Stavanger i 1934 fikk hele 12,1% av stemmene. Stalins undertrykkende styre i Sovjet var kjent på denne tida, samtidig som en del av representanter på norsk arbeiderbevegelse fortsatt så med forventning på det sovjetiske eksperimentet. På denne bakgrunn kan en til en viss grad forstå kanskje Sigmund Feilings sympati for NS på et så tidlig tidspunkt som faktisk talt tidlig 1930-tallet. De aller færreste kunne den gangen neppe ane hvilke grusomheter naziregimet skulle føre til. Men i ettertid så vet vi imidlertid at partiet Nasjonal Samling i stigende grad støttet Nazi-Tyskland, som utøver brutal forfølgelse av minoriteter og politiske motstandere, terror og konsentrasjonsleirer. Hvordan kunne en prest fortsette å støtte, medvirke til noe sånt som NS-medlem og ekspedisjonssjef i det nazistisk styrte kirkedepartementet? Ja, man kan virkelig undres, men vi kan òg trekke lærdom av det. Feilings historie kan stå som et eksempel på hvor vanskelig det kan være å orientere seg når man står midt oppe i endringer, noe som gjelder til fulle i dagens uoversiktlige verdenssituasjon, om enn kanskje langs andre linjer. Hvem kan, for eksempel i dag, se forskjell på eller forstå alle sider ved de nye høyreradikale partiene i Vesteuropa? Jeg synliggjør i boka at Feiling var en langt viktigere og farligere nazist enn sin sjef, kirkeminister Ragnar Skanke, som ble henrettet i 1948. For øvrig den siste henrettelsen i norsk historie. Følgelig vil et annet aspekt være å vise i boka at rettsstaten Norge sannsynligvis henretter feil mann, samt det oppsiktsvekkende faktum at myndighetene holdt Feiling i varetekt i over 4 år uten å tillate han velferdspermisjoner og uten at han fikk dom. Det er òg noe jeg retter søkelyset mot. Og paradoksalt nok så er det denne uretten mot Sigmund Feiling som er etter mitt skjønn hovedgrunnen til at Feiling unngikk samme skjebne som sin sjef. Mer om dette senere. Hvorfor skrev jeg denne boka? Jo, for det første spørsmålene, hvordan kunne Feilings karriere skje? Hvorfor var det ingen i lokalmiljøet, i riksmiljøet eller på det nasjonale plan som klarte å stoppe han? De forsøkte, men de klarte det ikke. Det forteller litt om hans intensitet og hans tro på den nye tid. Det neste spørsmålet som motiverte meg til å skrive boka var, kan noe slikt nå lignende hende igjen? Vi må være på vakt. Det kan hende igjen. Jamfør tida vi lever i. Videre hadde jeg for lengst registrert at temaet om presten i Egersund som ble til stor nazist, det har lenge hatt allmenn interesse.
For eksempel ved 70- og 75-årsmarkeringen, ta noen av de tidspunktene som ligger tett opp til tida vår. Allerede selv da var der interesse og fokus på denne allmenne tematikken som gikk på dette med holdningskamp og dette med ismer. Jeg vil også i denne sammenhengen her peke på at Norge var i en veldig spesiell stilling og hadde en veldig spesifikk rolle som okkupert nasjon. Jeg vet ikke hvor mange av dere som har tenkt over det, at Norge var det eneste tysk-okkuperte landet der okkupantene, altså tyskerne, tillot en hel nasjonal regjering fra Quisling-dannet regjering, der samtlige regjeringsmedlemmer var norske. Dette er helt unikt i tysk-okkuperte land. Det fortjener å gjentas. Nå er det kanskje noen av dere som tenker på, ja, men Danmark, var det ikke noen lignende i Danmark? Jo, det var noen lignende i Danmark, men det er det som kommer nærmest Norge når det gjelder å bli okkupert og få lov å gå tyskernes æren. Fordi at i 23. august 1943, da var det slutt i Danmark, da trakk de danske regjeringene seg og så overtok tyskerne. Så der er forskjellen med Norge. Norge, der sto det fullt ut. Dette viser at Norge var et prioritert land for Hitler når det gjaldt nazifiseringen av det sivile samfunnet. Nordmenn var arier og skulle ha sin spesielle plass i Hitlers nye verdensrike. Tenk hvis feiling hadde vært i den situasjonen at tyskerne hadde vunnet krigen. Da hadde han blitt en av de store i det nye regimet i Norge som ville fortsatt å gå tyskernes ærend. Prestemannen fra Egersund, bondesønnen fra Slettebø i Egersund. Livet er underlig. Det har fascinert meg, denne skjebnen. Fantastisk. Med dette bakteppet så ble Norge også det tysk-okkuperte landet med mest omfattende sivil motstand. Ja, ikke det store ord. Vel, la meg belegge de med litt andre ord som er uttalt. Militær motstand, ja visst, men var ikke den sivile motstanden viktigst i Norge, spurte historiker Arnfinn Moland i sitt foredrag i universitetets aula i Oslo 7. april 2015. Kirkens og skolens institusjonelle stilling ble særlig viktig i Norge under okkupasjonen i fravær av de øvrige samfunnsinstitusjonene, som kongehuset var vekke, regjeringen var vekke, Stortinget fungerte ikke, mange var vekke, Høyesterett fungerte ikke, hadde lagt ned embedet. Norge historiker Bjørn Tore Fure fremholder i sitt foredrag 9. april 2015 i Oslo skolemuseum. I det nazistiske kirkedepartementet hadde minister Skanke utvalgt Feiling som sin høyre hånd for å realisere dette målet. Skanke var som nevnt tidligere den siste nordmenn som ble henrettet. Noen mener at det var en urett, og at dette skjedde på grunn av at Feilings fremtredende rolle som en av de viktigste og verste nazister, som historiker Hans Fredrik Dahl uttalte i magasinet Dagbladet den 9. mai 2015. Feilings øverste sjef Quisling prioriterte høyt kampen om å nazifisere den norske kirke og lærerstanden. Det går klart fram av Feilings notater og bøker hvor omhyggelig prestesønnen Quisling, Feilings sjef, fulgte opp utviklingen av denne kampen direkte
overfor feiling, ofte utenom korrekt tjenestevei. Kirka og skolens kamp mot nazifiseringen i Norge var internasjonalt kjent allerede under krigen. En slående illustrasjon som underbygger dette var at biskop Eivind Berggrav figurerte på forsiden av Times Magazine 25. desember 1944. Og dette kan stå som et eksempel på den europeiske motstandshelten. Berggrav var, som vi skal se, feilings hovedmotstander. Alt dette skulle underbygge temaets allmenne interesse for hvorfor jeg skrev boka. Men jeg har også mine private grunner. For det første, fordi jeg tidlig ble gjort oppmerksom på emnet og fattet interesse for det. Allerede dagen etter at Norge var blitt et fritt land, 9. mai 1945, undret nemlig min mor seg over hvordan prestefamilien Feiling hadde det i dag. Hvorfor det? Spurte jeg, 9 år gammel. Nå vet jeg for lengst hvorfor. For det andre er det veldig interesse at Feiling-navnet er ett av de mest kjente familienavnene i Egersund. Det har også fascinert meg. På den andre siden må jeg si at jeg har også skrevet flere bøker der Feiling-navnet forekommer på den rette siden. Han sier selv, Sigmund Feiling, at han var en i familien med veldig sære og spesielle interesser. Noe som fyller hans videre historie viste. Uten tvil så har også navnebytte motivert meg. Sigmund Feiling vokste opp i Egersund og het opprinnelig Simon Slettebø. Allerede som ung så skiftet han navn til Feiling, som var hans mors familienavn. Deretter så ble Simon til Sigmund. I 1918 giftet han seg med Betsine Theodora Sleveland, som tok det tyskklingende navn Betsy med Sett. For det femte så viste Feiling seg å være en intelligent, dyktig, målbevisst og arbeidsom person, noe som jeg beundrer umåtelig. Middelskolen og studenteksamen fullførte han i 1916. 2 år senere avla han lærerprøven, og i 1924 teologisk embedseksamen med beste karakter laud. Dette gjorde han i de turbulente og urolige 1920-årene. I tillegg så skrev han flere bøker om teologiske og pedagogiske emner. Dette syntes jeg var imponerende. Videre var jeg imponert over de særdeles gode skussmål som han hadde fra biskoper, lærere og skolebestyrere. Endelig det at den populære mannen, for det var han, han var elsket i Egersund som prest, det at han i tillegg hadde andre interesser. Han forteller selv om at han var nede allerede tidlig på 30-tallet, snakket med toppfolk i det gryende fremveksten av nazismen, og spesielt var han interessert i hvordan jødene ble behandlet. Forteller han selv. En del forunderlige og merkelige holdninger og uttalelser fra Feiling grunner jeg fortsatt på og motiverte meg å undersøke mer om denne mannen. Han skrev nemlig for underveis i sin karriere så skrev han ingenting som forteller at det var røde lys som dukte opp i samfunnet som burde gjort han forsiktig og fått han til å stoppe. Frem til 1. februar 1941 var han for eksempel formann i Stavanger krets av den norske Israelsmisjonen.
Altså han var formann i Stavanger krets av den norske Israelsmisjonen. Det kan vanskelig tenkes at en så belest og oppegående person som Feiling ikke kjente til det tyske nazipartiets syn på jødene. Han har jo vært nede og snakket med de som handsamet jødespørsmål og prøvde å komme til en ordning med det. Og også i forfølgelsen som skjøt særlig fart etter Kristallnatten i november 1938. Han måtte jo ha registrert dette. Virket ingenting. En annen ting som jeg synes var veldig forunderlig, og som står imot den beundringen jeg har for han når det gjelder hans intellektuelle kapasitet, det er at etter frigjøring, dagen etter frigjøringen, 9. mai, dagen da han ble arrestert, da sendte han et brev til representanten for den person fra hjemmefronten som skulle ta over i kirke- og undervisningsdepartementet som sjef foreløpig. Og der tilbør Feiling sine tjenester til de nye myndighetene. Paradoksalt, spør du meg. Dernest, hvordan kunne Feiling fortelle biskop Berggrav, som oppsøkte ham i fengselet etter frigjøringen, at dersom det var russerne som hadde kommet i 1940, så hadde han også stillt seg til disposisjon for dem. Det som han hadde sånn en aversjon mot. Nei, tyngdepunktet for Feilings begrunnelse til å bli den han ble, det fant han i teologien. Det skal jeg komme tilbake til senere. Og til slutt, hvordan kan han hevde at det først var i begynnelsen av mai 1940, at Feiling forstod at Tyskland ville tape krigen. Det er så ufattelig for meg. For selv som barn, så forstod jeg på den tiden at det ville de gjøre. Og det gjorde vi i det miljøet der jeg vokte i Oppegersund. Husk, husk, nå taper tyskerne snart krigen. Må ikke snakke høyt om det. Hitler kan høre det. Så vil jeg over til å si litt om kilder. Hvordan jeg kan være så sikker på det jeg legger frem. Over lang tid så har jeg samlet stoff om Feiling. Noe som kulminerte etter at Riksarkivet i år 2015 frigjorde dokumentene i forbindelse med rettssaken mot ham i 1949. Samt at professor emeritus Torleiv Austad ved Menighetsfakultetet velvillig skal tilgang til Feilings private arkiv på Nasjonalbibliotekets spesiallesesal i Oslo. Dette fikk Austad overlevert i 1970, da han arbeidet med sin teologiske doktorgrad, og i den forbindelse hadde han to lengre samtaler, intervjuer med Feiling. Feiling ga da uttrykk for at han håpet at det en gang i fremtiden ville komme en forsker som så hans rolle under okkupasjonen i perspektiv. Fordi Feiling betraktet landsvikoppgjøret som ulovlig og dermed ugyldig. Han mente at når noen år var gått, så ville det nok bli dokumentert. Feiling har fått sin biografi i 2016, men ikke av en forsker-forfatter som følger hans syn om at landsvikoppgjøret var ulovlig og dermed ugyldig. Austad, han har raust gitt meg innsyn skriftlig og muntlig fra disse to møtene med Sigmund Feiling. Han er den eneste intervjuobjektet av personer som jeg har hatt, som virkelig har vært tett opp til Feiling, også faglig sett. Over lang tid så har jeg følgelig bygget opp et relevant kildetilfang som viser ikke bare hva Feiling gjorde, og hvordan han gikk frem for å virkeliggjøre sin målsetting, men kanskje også hvorfor han gjorde det.
På 1970-tallet og begynnelsen av 1980-tallet så var jeg menighetsrådsformann i Egersund. Og i den forbindelse traff jeg stundom tidligere omgangsvenner av Feiling i forskjellige kirkelige sammenhenger, som fortalte om den flinke og kjekke presten menigheten hadde hatt da Feiling sto ved roret. Dette har jeg òg fokusert på i boken, men i tillegg fortalt om personer i lokalmiljøet som hadde kjent på kroppen følger av Feilings innsats for den nye tid, som han som nevnt omtalte den tyske okkupasjonen. Gjennom Feilings egne notater, artikler og bøker har han etterlatt seg et omfattende materiale, slik at jeg i flere kapitler har latt han selv komme til ordet, slik han så det. På bakgrunn av disse skriftlige og muntlige kildene har jeg så lagt fram et materiale i 29 kapitler i boken, som tegner en biografi av Feiling. I disse kapitlene så har jeg i liten grad foretatt noen analyse, vurdering, men latt materialet fortelle selv. Først i 30. kapittel vurderer jeg dette til fulle. Der kommer mitt syn fram, og hvordan jeg vurderer de kildene jeg har brukt. Jeg har ikke vært i tvil om at titlen på boka måtte være «Presten som ville nazifisere Norge, en biografi om Sigmund Feiling». I parentes så vil jeg bare si at fra nazikretser så er det gjort sterk forsøk på å hevde at Feiling ikke var innmeldt i NS så lenge han var prest. Det har jeg allerede tilbakevist og presisert to datoer og hvilke kilder jeg bygger på. Også i tillegg kom jo dette at han forteller selv hvor interessert han var i dette og var nede i Tyskland og forteller hva han lærte der nede, ikke minst om hvordan de hadde behandlet jødespørsmålet. Så vil jeg se litt på nøkkelen til å kunne forstå denne merkelige personen. Nøkkelen til å forstå Feilings utvikling under krigen, altså hvorfor han valgte slik han gjorde, er det etter kildene tre faktorer som er viktige. For det første, punkt 1, dette at Feiling var en sta, stri og ambisiøs person. Sta, stri og ambisiøs natur. Det punktet fører jeg opp med så god samvittighet, for han sier det selv. Og alt det han gjør bygger under på at det er rett. For det andre, så var Sigmund Feiling motstander av alt som smakte av kommunisme, bolsjevisme, ateisme, liberalisme og sosialisme. Derfor er det så underlig at han kunne si til Berggrav, når Berggrav spurte han, som jeg nevnte tidligere, jeg bare gjentar det, hvis russerne hadde kommet i 1940, ville du stilt dette disposisjon fra de også? Ja, sa Feiling. Og begrunnelsen som jeg da mener absolutt er det viktigste som forklarer alt, det er Feilings teologiske syn i Romerne 13.1, der det står at det finnes ikke annen øvrighet enn den som er, den som til enhver tid er. Og den er en skyldig til å adlyde. Den absolutte lydighetsplikten overfor myndighetene. Og her var Feiling på fantastisk god teologisk grunn. Det var den vanlige teologiske oppfatningen og tolkningen av Romerne 13. Det var biskop Berggrav som foretok en omfortolkning av Romerne 13.1
der han så at det kunne umulig være slik i praksis at en uavhengig av hvem som styrte skulle være lydig mot dem. En kunne ikke være mot en lydig mot en hedensk idé som nasjonalsosialismen var. Og dette fikk han mesteparten av de 858 prestene med seg på. En omfortolkning. Og etter krigen så har dette blitt den lutherske syn på Romerne 13 igjen. Austad fortalte at når han som student satt nede i Tyskland og studerte, så henviste de til denne avgjørelsen av Berggrav. Og tyske teologer anerkjente det. Og jeg har heller ikke møtt noen i auditorier eller lokale som har hørt på meg av teologer som har stått opp og så sagt at dette ikke holder vann. Og det gjør det. Vi har drøftet disse tre punktene veldig nøye, Austad og meg. Med dette, men den rette mann var til stede i nærmiljøet for å hindre at Feilings visjon om den nye tid for Norge skulle slå rot. I biskop Egil Berggrav så fikk Feiling en formidabel motstander. Berggrav tok, som jeg allerede sagt, og omformulerte Romerne 13.1 og fikk nesten, det var 61 prester av de 858 som ikke fulgte Berggravs syn og la ned embedet. Og av de 61 var ca. halvparten skrevne nazister. Og så kan du spørre, hva var det som gjorde at de andre ikke fulgte Berggravs syn? Nei, det kan være at de som teologer faktisk talt ikke ville fravike det opprinnelige syn, om det var omfortalt aldri så mye, om det var en ny situasjon og så videre. Og så kan det også være at det var ting som å beholde jobb, at de kunne ikke legge ned arbeid. Det kostet veldig mye for de prestene som gjorde det. De mister jo statlig lønn. Hvis jeg nå skal bruke litt tid på å se hvordan Feilingen gikk frem i praksis, så vil jeg i hvert fall velge ut hans syn på jødene. Det er jo så aktuelt i dag. Og. I 1941 så kom Feiling med en ny utgave av læreboken sin i kristendom. Og i den hadde han utelatt jødiske navn. Muligens så var det Feilings ønske å utarbeide en bibel der jødiske element skulle fjernes, for han hadde forsøkt å få bort jødiske innslag i den nye salmeboka som den nye tid hadde tenkt å gi ut. Han hadde også fortalt at han arbeidet med en bibelhistorie der han tok ny stilling til jødedommen og Gamle Testamentet. Samtidig utstyrte Quisling-regimet jødene med særskilde J-merka legitimasjonskort og påla de meldeplikt. I slutten av 1942 ble en politimann skutt. Dette ble brukt som påskudd på å fengsle alle mannlige jøder under 15 år, samtidig som herden plundret hjemmene deres. Arrestasjonene ble kort tid etter utvidet til også å gjelde jødiske kvinner. 11. november kunngjorde Feilings departement at det hadde ført liste over 275 jøder som hadde fått formuene sine konfiskert, og nye lister skulle følge etter. I løpet av årets to siste måneder så var formuene til 1250 jøder beslaglagt. Fra sin posisjon i kirke- og undervisningsdepartementet så arbeider Feiling iherdig for å følge etter i Quislings fotspor når det gjaldt jødesynet. En fører som Feiling hadde forherliget med formuleringen «En Guds gave til det norske folk». Han må ha betraktet Quisling nærmest som den messias skikkelse, «En Guds gave til det norske folk». Feiling stod altså helt på linje med Quislings politiske grunnsyn når det gjaldt jødespørsmålet,
og vise at han var blitt mer og mer likeformet med nazisystemet. Fra sommeren 1941 så hadde Feiling arbeidet for å få gjennom et forbud mot ekteskap mellom norske statsborgere og personer av jødisk avstamning. Han møtte sterk motstand fra biskop Berggrav og de øvrige biskopene. Denne harde motstanden førte til at Feiling stilte sak i bero. Men han kom for fullt tilbake i 1942. Da hadde Feiling ferdig utkastet til en lovrevisjon der jøder ikke skulle ha adgang til å inngå ekteskap med nordmenn eller andre arier. Og Quisling-regjeringen vedtok loven. Dette kunne skje fordi 12. mars 1942 hadde Quisling-regjeringen vedtatt loven om at jøder ikke hadde adgang til Norge. Dette skjedde da 26. oktober. Og 26. oktober 1942 kom loven om at formuene skulle inndras til fordel for den norske stat. Men Feiling og Kirke- og undervisningsdepartementet sto ikke bak beslutningen om å gå til aksjon mot jødene. Men Feiling og Kirke- og undervisningsdepartementet delte NS sin antisemittiske propaganda og stilte seg solidarisk med de som var redde for jødernes internasjonale makt. I ettertid så poengterte Feiling at han hadde bedt Quisling være moderat i jødespørsmålet, og at han etter 1942 ikke lenger ble kalt opp til Stortinget når de hadde regjeringsmøte, til slott, unnskyld, når de hadde regjeringsmøte. Feiling, og det må du merke deg, ble heller ikke dømt for jødeforfølgelse. Tyskerne hadde nemlig overlatt til Hauptsturmfirmaer Wilhelm Wagner, tyskeren, å ha ansvaret for å finne løsninger på jødespørsmålet i Norge. Han hevde i en skrivelse at han anså Feiling som den egentlige kirkeminister i Norge. Det var han som kunne sakene. Det var han som sto på. Det var han som gjorde arbeidet. Kirkeministeren var realist fra NTH. Kunne ingenting om hverken skole eller kirke. Den 24. november 1942 så ga Hauptsturmfuhrer Wagner, som sto direkte under Berlin, tyskerne, ordre til Karl Martinsen, sjefen for statspolitiet i Norge, ordre om at de skulle arrestere og deportere jødene. Og denne dag ble 532 jøder arrestert og sendt til Tyskland. De aller fleste på fangeskipet Donau, men også et mindre antall på Monte Rosa. Quisling-regjeringen, som denne dagen satt i regjeringsmøte på slottet, hadde ikke på forhånd blitt informert om dette. Heller ikke politisjefen Jonas Lie og ekspedisjonssjef Sigmund Feiling. Men så kommer noe som jeg har skrevet med feit skrift. Både Feiling, Jonas Lie, stilte seg imidlertid solidarisk med det som hadde hendt. Feiling uttalte at det som hadde skjedd med jødene i Norge var etter hans mening en menneskelig og rettferdig handling. Han mente nå å se en Guds finger i det som skjedde. Det var en lykke for jødene at de nå kunne bli samlet på ett sted, skriver han. Det hadde jødene lenge ønsket. I øyeblikket kunne det kanskje se ut som et grusomt skritt, mente han, men en dag så ville de vise takknemlighet. I slike saker, skriver han, gjaldt det å handle med kald hjerne og varm hjerte. Og hør, dette skriver den tidligere kretsformannen i Stavanger krets av den norske Israel. Visste du det? Feiling hevde i ettertid at han hadde trodd at stedene jødene skulle til var Madagaskar. Jeg må korte inn og så bare si på slutten at den svenske korrespondenten Jernek, han var korrespondent i Norge fra 42 til 43.
Han skriver følgende. At det var feiling som visket ting i øret, nå siterer jeg, det var feiling som visket ting i øret, når andre til en avveksling ville gå alt for moderat fram. Dette står altså da imot, det var en onde person som visket vonde ord i ørene når de ville gå alt for moderat fram. Jeg ville gjerne ha sagt en hel del om ting som jeg ikke kan si på grunn av tilmålt tid, så jeg vil anbefale dere som er interessert å lese om det i boka mi, enten det kjøpner eller det låner på biblioteket. For jeg får ikke tid til å gå inn på aksjonen mot prestene eller lærerne. Og det er veldig viktig å si ved nazifisering, heller ikke når det gjelder feilingsforkynnelse, hvordan han brukte forkynnelsen som prest, fortsatt når han var ekspedisjonssjef. Helt utrolig. Det som jeg nå vil prøve å si nå til slutt, det er om arrestasjonen av feiling, etterforskningen, tiltalen, dommen, og om han tok et oppgjør med medmennesker og eventuelt nasjonalsosialismen. Sigmund Feiling ble arrestert 9. mai 45 og innsatt på Møllergata 19. Han ble sittende veldig lenge i varetekt, og du kunne skrive en hel bok om årsaken til dette. Hva var årsaken til at Feiling ble holdt så igjen? Han slapp ikke fram til dom før i 1949, og var desidert den farligste av alle inne i kirka og skole. Han viste lite omsorg for sin sjef Skanke. Det eneste som han viste omsorg for Skanke når Skanke var dødsdømt, det var at han hadde fått tømt ut av Skanke via politimyndighetene, at det var Skanke som hadde ansvar for alt det som var gjort i kirkeundervisningsdepartementet. Det var først senere at han fortalte om Skanke at han hadde utsonet seg med Gud, fått nattverden og da blitt henrettet i den situasjonen. Det jo, hadde visst nok gjort et inntrykk på Feiling. Men Feiling hadde gjort mer når han var i fengsel. Han var sjelesørger for eksempel for minister Risnes, og han hadde også vært sjelesørger for den dødsdømte Dønnum. Slik at han hadde blitt brukt av fengselsmyndighetene til disse oppgavene. Dette ble litt raskt når en snakker på tid. Men jeg må si da litt om tiltalen. Politiets tiltale ble lagt frem for statsadvokaten 30. oktober 1947. Men denne tiltalen ble lagt frem ikke av statsadvokaten i rettssagen først i 1949. Denne hadde fått noen tillegg forandringer og enkelte steder som var mer generelle tiltalepunkter i politiets oppsett blitt mer utfylt og konkretisert. Dommen ble avsagt 8. juli 1949. Aktor hadde lagt ned påstand om 20 års fengsel. Det var i 49 dette. Retten satte straffet til 15 års fengsel. Da han startet på soningen hadde han sittet over 4 år i varetekt. Feiling anket straffe, men fikk ikke medhold. Han ble senere benådet og slapp ut i 1951. I 1951, 8. desember. Han hadde da sonet 5 år og 6 måneder av dommen. Holdt opp mot skjebnen til sin sjef, må en si at Feiling slapp billig. Hans politiske sjef har, som jeg har nevnt en del ganger, han fikk den børe over seg som jeg rettmessig mener at Feiling skulle ha hatt, hvis du skal se på den tida da de opererte med disse form for straff. Skanke hadde jo sagt før han ble henrettet at det var de som var verre enn meg. Hvem har han tenkt på? Sannsynligvis på Quisling som var over han, og Feiling som var under. Og de som var hans nærmeste medarbeidere, kanskje også Hauptstoffyrer Wagner. Men han var direkte underlagt tyske myndigheter som
bare tidvis blandte seg opp i disse sakene. Da kan jeg de siste 4 minutterne, 5, roe meg ned litt og si følgende, som jeg synes er veldig viktig å få med. Det er dette med forsoning. Godt kildebelegg fra feilings egen hånd. Det finner vi i hans fremstilling av det som må betegnes som en forsoning med sin argeste motstander under krigen, biskop Berggrav. Under Feilings fengselsopphold kom han snart i kontakt med biskopen. De talte ut med hverandre, og etter soningen besøkte Feiling han ofte. Siste gang skulle ha vært julen 1959, da Berggrav døde. Da var Feiling og hans familie innbudt til kirkekaffe i Berggravs hjem etter gudstjenesten i Uranienborg i Oslo. Hans hustru og barn skulle også være med. Dagen før ringte biskopens husholdersk og fortalte at biskopen var blitt syk, og like etter gikk han hjem til Gud. Feiling takket Gud for de gode samtalene med Berggrav i disse dagene leveår. Her kan man altså konkludere med at det fant sted en forsoning på det menneskelige plan mellom Feiling og hans argeste motstander under krigen, biskop Eivind Berggrav. Det var også Berggrav som hjalp Feiling til gradvis å få full pensjon, mens Ole Hallesby, lekmannshøvdingen, hjalp Feilings familie økonomisk mens Feiling sona fengselsstraffe. Men tok Feiling et oppgjør med nasjonalsosialismen? Feiling skriver at etter 8. mai så hadde han kommet til kunnskap med mange ting han ikke hadde visst før. Han hadde undervurdert mange av de sympatiske sidene ved nasjonalsosialismen. Han så nå også at forgudelsen av rase og blod hadde utviklet seg til et rendyrket rasehovmo, men til sist så hadde han gitt utslag i, hadde det gitt seg utslag i et uønskede folkelementer. Han så også nå at eneherskersystemet med en lovsnødvendighet hadde utviklet seg til menneskeforgudelse, tyranni og rettsløshet. Det han hadde lest under sitt fengselsopphold om respekt for menneskerettighetene, om arven fra Eidsvoll og det sveitsiske demokrati, hadde fått han til å si med Terje Vigen at det var kanskje best at det gikk som det gikk, og så får du ha takt av Gud. Tross disse betraktninger finnes det ikke belegg for at Feiling ga uttrykk for anger. Han sa flere ganger «Jeg gikk for langt» i sine samtaler med Austad. Men man kan ikke spørre eller si at dette var anger. Han ga aldri uttrykk ifølge Austad for at grunnsynet til seg selv var feil. Men han fremholdt at han var en støtdemper slik at Quisling ikke fikk det som han ville. Andre, for eksempel Jernek, som jeg nevnte tidligere, utsendingen fra tidningernes telegrambyrå, han hevde jo et motsatt syn. Eller han får da det siste ordet. Han skriver at Feiling utvilsom var den onde ånd som visker skanke og Quisling ting i øret når disse til en avveksling ville gå alt for moderat fram. Et virkelig oppgjør med nasjonalsosialismen kan man følgelig vanskelig finne belegg for i kildene. Feilings sivile liv i Oslo etter soning og et etterspill i hjembyen Egersund gjør jeg også rede for i boka. Der finner du også min vurdering, som jeg sa innledningsvis, av hvorfor Feiling ble en av disse prester som sviktet så totalt, lederen for den nye tid sin kirkepolitikk. Det ligger imidlertid utenfor dette foredraget. Takk for oppmerksomheten. Ja, takk Jostein, så langt. Det er fortsatt 9. april. Og
Det er vel gjerne ikke umulig at det er noen som har et spørsmål eller en refleksjon de gjerne vil dele med oss andre. Det må alt skje gjennom denne mikrofonen, for vi vil at alle skal få det med seg. Så du kan få låne den. Vær så god. Jeg bare lurer litt på hva var forskjellen på Romer 13 mot det som var tidligere? Det som Berggrav oversatte, eller, ja. Ja. Jeg kan ikke gi ordlyden som Berggrav har, men det var meningen at han hadde rett til å sette seg opp mot en hedensk stat. Slik at det står fortsatt, Romerne 13.1 står fortsatt i Bibelen sånn som det var. Det har ikke blitt forandret. Men tolkningen som er inne i lutherdommen er slik som jeg prøvde å fremstille. Altså tolkningen. Ja. Andre? Hvis ikke noen spør, kan jeg si noe da? Ja, selvfølgelig. Gjerne du står her. Jeg måtte hoppe over så veldig mange gode momenter. Jeg måtte hoppe over en veldig del gode momenter for å være lydig mot han. Til måltid. Det jeg har lyst til å si er at jeg har ikke gått fri ifra nazihold når det gjelder ubehag fordi jeg har skrevet den bok. Og det har vært belastende, vil jeg si. Før jeg begynte å skrive krigshistorie, tidlig på 80-tallet, så tok jeg og hadde et møte med daværende direktør på Hjemmefrontmuseet i Oslo. Han hette Torp. Og så spurte jeg husker navnet siden han hadde en statsminister også hette Torp. Etter krigen. Jeg vet ikke om du husker det. Men i alle fall, det jeg ville vite var om jeg kunne komme veldig opp i rettssaker med myndighetene, altså de norske myndighetene, hvis jeg brukte kilder, skriftlige kilder som jeg fant og fikk tag i, som var stjålet under selve oppgjøret under krigen. Og han sa det at du kommer aldri til å få bry med dere hvor du finner ut av kilde, sa han, uansett hva du vil avsløre. Du vil aldri få bry med Hjemmefrontmuseet. Det er jo de som er ryggraden for institusjonene når det gjelder dette med å være på den rette siden av krigen. Det som jeg aldri hadde trodd, det var at jeg skulle få bry mot slutten av mitt forfatterskap med nazister. Jeg var ikke usikker på om jeg ville ha nazister, eller aktive nazister, her i kveld altså. For forrige gang jeg var et sted, og det var til og med på Holocaust-senteret i Oslo, da var det tre aktive nazister som etter foredraget mitt hadde kommentarer, synspunkter og innlegg. Og jeg synes ikke jeg kom så veldig godt ifra det, for da var jeg trett, og de hadde utspekulert spørsmålene ganske ny tid. Før andre gang jeg har blitt ringt opp fra England av utvandret personer som var nazister, og som er svært lite og spør, hvor lenge skal du holde på med denne skrivingen? Kan du ikke la de være i fred? La de være i fred. Og så må jeg bare si at når det gjelder Feiling-familien, den har vært veldig flott. De aller, aller fleste der har sagt flott at du får det fram. Vi har lenge undret over hva dette han var. Og legg merke til hva jeg sa. En av de mest kjente familiene i Egersund. Det var veldig spesielt å stå i Egersund kirke, for eksempel, på et foredrag en torsdagskveld, kulturkveld, og snakke om han som hadde vært sjef i min egen menighet. Men jeg mener at det går ikke an å skjule. Du kan ikke skjule om dette har skjedd inne i kirka. Og Austad, han sier i sin vurdering at boken min er full av hull i den kirkelige krigshistorien. Jeg har aldri skrevet noe før. Så jeg ble jo den mannen som Feiling etterlyste. Han håpte en gang i fremtiden det skulle komme, men ikke sikkert han ville ha valgt meg hvis han hadde visst at jeg ikke var enig med han i alt. Men jeg la han komme til ordet. Så du må jo lese.
Jeg har jo blitt presentert av folk i diskusjoner. Jeg har lest opp ting som jeg har sitert fra Feiling. Og så har de sagt, du må jo være enig i dette når du skriver det, som forfatter. Jeg har sagt, det står jo en notehenvisning som viser hvor jeg har tatt det fra. Det er ikke mitt syn, som jeg sa. Jeg forteller, og så vurderer jeg det siste kapittel. Så kan leserne vurdere selv. Jeg har bare nevnt litt grann av ubehaget med dette med nazister. Er du klar over? Jeg ble gjort oppmerksom på at oppe i Gloppelandsjord, som jeg skrev ganske mye om, der får jeg kampene. Der var det vepnet kamp. Der hadde jeg griset til med nazisymboler. Jeg ville aldri trodd jeg skulle oppleve noe sånt som dette. Og det har jo hendt i den tiden jeg har vært aktiv at en del av momentene i Egersund også har blitt tilgitt. Jeg skjønner ikke hvordan folk kan gjøre noe sånt på det der. Så at jeg trenger å skrive bøger om dette ennå. Hvor lenge skal jeg holde på med denne krigen? Den kommer til å eksistere i all evighet. Den har eksistert, den. Det var en fæle tid. Selv om jeg gikk fri, og jeg gikk veldig fri, jeg hadde det veldig godt. Jeg merker ikke så mye til det. Bortsett fra atmosfæren og angsten. Jeg er sikker på at jeg har en del her inne som også opplevde 9. april 1940. Ja, det er plass til flere spørsmål, refleksjoner. Du må være snill og snakke i mikrofonen. Jeg kommer opp til deg et øyeblikk. Jeg har bare veldig lyst til å vite, hvordan ser du på Europa i dag? Hva som skjer i dag? En gang til, jeg hørte det ikke. Hvordan ser du på Europa i dag? Jeg synes det er bekymringsfullt. Ja. Det er jo, prøvde jeg også å få fram i hvert fall en setning. Derfor er det sånn som dette her... Reelt å få frem, altså. Det skjedde det kanskje igjen. Ja. Nei, det er bekymringsfullt, det er det. Noen mer enn noen gang i den tiden. Jeg holdt på med dette fra begynnelsen av 80-tallet. Ja. Ja, vi får håpe at det ikke er den siste boka som utgis om krigen. Jostein Bergli påstår at han har utsitt nå, men du har fortsatt mye energi og ting på lager, kjenner jeg rett? Jo, men de vil jeg bruke på andre områder. Ja. Men i alle fall, har du satt dagens tema ettertrykkelig på kartet med dette foredraget denne dagen? Og siden du har en bakgrunn gjennom mange år fra skolen, så skal du få med deg litt litteratur fra oss i Sandnes. Det er nemlig en dame som heter Bergljot Øye Johansen, som har begått en bok som heter «Vær flink, skriv pent». Og det kan du så som et motto, utgitt av Sandnes historielag, og hun var elev på Stangeland skole, faktisk fra 1945 til 52. Så det kan være artig for deg å ha som tidtrøyte når du kommer hjem, tenker jeg. Tusen takk skal du ha! Og vi skal jo tradisjonen tro lodde ut en liten gevinst også. Og da tror jeg at de som har reist lengst i dag, de skal få lov å være med å trekke vinnerloddet. Vær så god. På den står det... 53. Og... Ja, det er litt vanskelig å si. R. Åja, R for Robert, 53. 53. Hvem er det som har den? R53. Ingen? Må være snill, ikke gå ennå. 53? Sitter det noen ute kanskje? Der var det! Ok, vær så god. Den skal du få. Ja.
Så minner jeg om at ja, vi har i vår midte en person som jeg skal si litt grann om. Han har vært medlem av Sandnes historielag, jeg mener, fra det ble stiftet. Og han er blant de virkelige seniorene. Og han er den friskeste, raskeste og mest aktive av våre medlemmer. Han har et prosjekt på gang til enhver tid, minst to eller tre parallelt. Og han heter Arne Hove og sitter her borte. Noen har fortalt meg at han nettopp rundet den imponerende alder av 90 år. Og jeg skylder han faktisk en bok fordi han vant en konkurranse. Jeg reiser rundt og holder noen foredrag her og der, og jeg har med meg noen redskaper fra min gamle arbeidsplass, Oppstad. Og jeg hadde bare med en bok, det var delt førsteplass. De som klarer å tippe vekta på den spaden jeg har med meg, vinner en bok. Og Arne, han vant førsteplass. Du skal få boka nå. Jeg lovte du skulle få den med en annen anlegg. Vil du komme bort og få den? Kom igjen. Og siden du bare er 90 år, så skal du få en bok til. Det var den du vant. Dette er fødselsdagsgaven fra meg til deg. Det er en bok om en mann som er 100 år, og som jeg har begått for et par år siden. Der kan du lese litt og få litt inspirasjon. Du har litt å strekke deg etter. Du er nå mange år igjen å ta av. Vær så god. Så minner jeg om at det neste som skal skje, det er 14. mai. 14. mai, 14. mai. Og da er det gravlundvandring på den gamle kirkegården til Sandnes. Og da er det Njål Vigestad som skal være omviser. Det er fremmøte med Barkemøller, og det begynner klokka. Hvor er du henne, Njål? Har vi sagt noe tidspunkt? Ja. Det blir annonsert enten i aviser eller med utsendelse av e-post eller tilsvarende. Det står i programmet vårt og hvor tid det begynner. Og at du sa det var? Eller Facebook, ja. Facebook, ja. Da er det kaffe og tilbehør ute i kaféen. Takk for nå.